og kommenter. Dette er dagens jubilant på Kristiansand stadion. Svein Mathisen, 278 førstedivisjonskamper. Ingen har spilt flere enn han i Norge. Og det var en viktig jubileumskamp for Svein Mathisen å få start. Laget var i nedrykningsposisjon. Eik var allerede klare for andre divisjon foran denne kampen. Vi er 40 minutter ute i første omgang. Svein Mathisen, sentral her, til Arve Seland, som ser lagkapteinen Helge Haugen komme bakfra. Overraskende skudd, og Start er i ledelsen 4 minutter før pause. En meget psykologisk god scoring for Start på dette tidspunktet, som hadde presset i store deler av første omgang. Vi hopper til 2 minutter i andre omgang. Sten Glenn Håberg, Olav Klepp. Ballen går på tvers inne i feltet. Her bak kommer Svein Mathisen, dagens jubilant. 2-0 etter 2 minutter i andre omgang. 3300 tilskuere håpet nå at disse to målene skulle være tilstrekkelig til å sikre Start førstedivisjonskontrakten også neste sesong. Svein Mathisen på farten igjen. Krangler seg framover. Finner på Lydersen, som igjen ser Arve Seland, og mellom beina på Hans Petter Olsen i Eik-målet. Start er oppe i 3-0 etter 13 minutter i andre omgang. Sten Glenn Håberg, Arve Seland. Vi er kommet 17 minutter ut i andre omgang. Her er det klart for 4-0 til Start. Det var bare et spørsmål om hvor mange mål det skulle bli til Start på dette tidspunktet. Svein Mathisen, meget sentral og god gjennom hele kampen. Arve Seland, Sten Glenn Håberg. 19 år gamle Rune Borgen har her ballen fra 18-20 meter. 5-0 til Start, og vi hadde spilt i en halv time av andre omgang. Eik var jo for lengst klar for andre divisjon, og det var en resignert keeper, Hans Petter Olsen. Igjen Svein Mathisen. Og nytt mål, 6-0, etter 37 minutter av andre omgang. Svein Mathisen spilte en paktkamp i kveld og viste at han har mer å tilføre Start og norsk førstedivisjon. Frispark for Eik 4 minutter før slutt. Geir Bolla Johansen finter her ute. Finner Tom Antonsen helt umarkert. Og trøstemålet kommer 4 minutter før slutt. Men det hindret ikke Start i å beholde sin førstedivisjonsplass neste år etter 6-1-seieren i ettermiddag. Svein Mathisen, holder dette startlaget seg i første divisjon neste år? Ja, det er jo litt tidlig å si. Det kommer jo an på hvem som spiller i Start neste år. Det er jo ikke avgjort enda. Slik som spillerstallen er i dag, vil dere kjempe i bunnen neste år også, eller må Start ha forsterkninger? Ja, nå havner vi jo midt på tabellen i år, så vi får vel sikte på å gjøre det litt bedre til neste år. Du feiret jubileum på Kristiansand stadion i kampen mot Eik med 278 spilte førstedivisjonskamper. Ingen over deg. Blir det flere enn de 278? Ja, det blir i hvert fall ikke flere på denne siden av jul. Men vi får se når vi kommer til neste år om jeg har fortsatt i Start eller om jeg finner på noe annet. Det har jeg ikke bestemt meg for enda. Banker ikke hjertet like hardt for din klubb nå som det har gjort før? Jo, selvfølgelig gjør det. Det vil jo alltid være starter da, men en trenger jo ikke spille for klubben i all tid. Det er jo mulig jeg finner ut at det er yngre folk som bør få sjansen nå. Du nærmer deg 100 førstedivisjonsskåringer. Kanskje det også er et mål å sette seg og dermed gå på en ny sesong? Ja, men hvis jeg skal gå ut fra det, så må jeg jo kanskje legge opp etter 2 kamper til neste år. Det blir jo litt kjedelig. Du greide det jo nesten i dag. Det mangler jo bare 2 skåringer på 100. Ja, men vi måtte slippe til noen av de andre også i dag. Er dette startlaget, eller hva er årsaken til at dette startlaget har spilt såpass ustabilt og periodevis svært slett og dårlig i år? Ganske enkelt, fordi at vi har hatt nok så mange nye spillere. Vi har hatt et uerfarent lag, og det betyr at laget må sette seg. Og vi kan jo se at nå i høst har vi vært mye mer stabile enn vi var i vår. Så jeg tror det har noe med rutine og erfaring å gjøre, rett og slett. Ja, og skal jeg komme med et råtips, så tror jeg det.